Og noe av det jeg kanskje tematiserer der er denne ideen om frihet og valgmuligheter som kan bli litt problematisk for noen. At vi har en slags idé om at det å ha mange valgmuligheter og mye frihet er et ubetinget gode. Men så tror jeg prisen vi betaler ofte er tvil da. Og tvil, det tror jeg kan virkelig ødelegge det meste vi har. Så hvis vi hele tiden tviler på om det vi har valgt er det riktige, så har vi hele tiden øynene åpne for mulige andre alternativer. Og det tror jeg er en sånn effektiv måte å rett og slett miste verdien i det man allerede har da. Så hvis det gjelder et parforhold, hvis man dater og er stadig møter nye mennesker og vurderer de som en mulig partner, og man er godt inne i den prosessen der sånn, og vært på veldig mange dater, så tror jeg etter hvert man kan få litt problemer med å slå seg ned, fordi man hele tiden ser at ja, men den hadde jo ikke det, den hadde den, og så har man masse, masse muligheter, og i havet av muligheter så ender man opp alene, fordi man ikke klarer å velge på grunn av tvil. Så det er da denne ideen om at gress er ikke grønnere på andre siden, det er grønnest der du vandrer. Jeg opplever at noen har en litt sånn naiv forestilling om parforhold, at hvis det ikke føles sånn, det fungerer så bra, eller kjemien er helt grei og så videre, så trekker man seg ofte litt for raskt unna, i stedet for å se på konflikter og sånn som utfordringer som kan repareres og gi reparasjon styrke parforholdet. Men er det sånn at ved å møte mennesker som vi overhodet ikke svinger med, og klarer å skape et parforhold ut av det, er det mulig? For jeg tenker det er mye bedre holdning også å se på et slags potensielt partnerskap som et så det man, jeg føler man må vurdere er det muligheter for å vokse sammen, er det muligheter for at vi begge to kan vokse i denne relasjonen, eller vil et eller annet gravitasjonspunkt hos den ene holde oss nede på et ganske lavt nivå, for eksempel overdreven sjalusi som ikke klarer å jobbe oss igjennom, vil det hele tiden trekke oss tilbake til den litt sånn mer usikre relasjonen, eller kan vi forstå denne sjalusien, jobbe med den og vokse, for jeg er ikke sjalu, for eksempel, du er sjalu, du kan vokse opp på mitt nivå, mens du er på dette nivået på et annet sted, så kan jeg vokse opp til deg. Så at er det en vekstpotensiale i denne, at det må være noe man liksom vurderer. For hvis man går inn med en idé som du kaller sånn maksimalisme, at her skal alt være på stell, at den skal den og den og den og den, så er det jo ikke noe. Ønsker man en slags situasjon hvor alt er vokst ferdig? Dette er tilrettelagt, denne personen er perfekt for meg, jeg er perfekt for den, og nå skal vi bare leve livets glade dager. Og det er en sånn utopi i det som jeg tror blir kjedelig. Jeg tror det er jo når vi har problemer som ligger innenfor zone for nærmeste utvikling, og vi klarer å løse de, at vi virkelig vinner en slags dypere connection kanskje, og også en slags mening i livet. Den generelle ideen om at, eller det som Per Fugli kaller nullvisjonen, at ting skal gå på skinner. Ting kan ikke gå på skinner, for da har vi ingen problemer å løse. Hvis ikke har noen problemer å løse, så er det ikke vits å leve nesten. Sånn, det er liksom det som er innholdet i livet selv, det er å løse disse utfordringene og vokse på dem. Men så må vi ikke ha så mange utfordringer at vi ikke klarer å løse dem, så vi bare overveldes og blir slått i bakken. Det er kanskje sånn man må se på et parforhold også, at man må tenke, er det muligheter for å vokse? Og i så fall så må man kanskje være litt sånn smart, da. Man må vite litt om relasjoner, man må vite litt om sine egne relasjonelle mønstre. Og jeg tenker at man sier jo ofte at når man er nyforelsket, så er man ofte på sitt beste, for man er på sitt mest bevisste. Man er ganske bevisst seg selv, man er ganske bevisst den andre, og det gjør ofte at denne fasen fungerer veldig bra, og at det er en veldig god relasjon. Men hvis man faller tilbake i litt mer ubevisste mønstre, og skal vi si, partneren, dette partnerskapet er konsolidert, enten ved hjelp av at vi er samboere, eller vi har gifta oss, eller hva som på en måte konsoliderer denne relasjonen, så går man litt tilbake til sine hverdagslige mønstre, og så tenker at nå er den saken ferdig, i stedet for å se på det som noe som skal man virkelig må vanne da, for at det skal vokse, virkelig må inn i og hele tiden vedlikeholde og utvikle. Eller på om det er en sånn feil idé også at alt skal vokse, altså det høres jo som en sånn halvkapitalistisk idé at alt skal vokse, men jeg opplever at bevegelse er jo forandre seg, at jeg ser på det som en form for vekst,
Og hvis du har et sånt kjempegodt forhold, så kan man hvile i det gode forholdet og gjøre disse tingene. Men jeg tror liksom at du ser barn, det de driver med er jo å manipulere omgivelsene, prøve å finne ut av ting, finne ut av nye ting. Altså de er i bevegelse, det er en sånn nysgjerrighet. Så det å vokse er kanskje feil ord, altså det å være nysgjerrig på nye muligheter. Da er man på et veldig godt, på et godt sted. Og når man da kommer i konflikt, eller man går tilbake med sånne destruktive mønstre, være nysgjerrig på hvordan vi kan forstå de, i stedet for å da kikke utover, ja, jeg finner kanskje en annen partner, eller jeg flytter til et annet hus, eller jeg flytter til en annen by. Altså man intervenerer veldig lett på utsiden, i stedet for å gripe de mulighetene som ligger på innsiden, til en større forståelse, en større innsikt i hvordan vi er sammen. Men det er liksom igjen så vanskelig da, hvordan jobber man liksom med de, og så rett sånn psykologisk sett, så ser jeg vel på det å ha en fortrolig da, i livet sitt. Det trenger ikke å være en som står oss nær, det må kanskje være en partner, hvor man har inngått en eller annen form for kontrakt på at vi to skal prioritere hverandre høyt, og vi skal samarbeide i møte med livet, og så skal vi slippe litt billigere unna det på dagligvareforretningen, for det dagligvareforretningen er lagt opp til at man er en husholdning på minst to, sånn at det blir jævlig dyrt å være alene, sånn at man på en måte går inn med en sånn at vi skal prioritere hverandre høyt, og hvis jeg blir prioritert høyt av et annet menneske, og jeg prioriterer et annet menneske høyt, så tenker jeg på det som en veldig sterk objektrelasjon i meg selv. Det er som en bærebjelke som virkelig jeg kan hvile i. Og hvis jeg, for jeg ser jo liksom på meg selv som en slags dialogisk vesen, at jeg er bare full av masse relasjoner, og så har jeg en tendens til å legge merke til de gode relasjonene, og så har jeg en tendens til å på en måte sile vekk eller glemme litt de dårlige relasjonene, sånn at jeg er en slags konglomerat av mange gode relasjoner opp igjennom, og usikre relasjoner som jeg så på en måte kan være nær, fordi at jeg har så mange gode som veier opp rundt og løfter meg liksom og holder meg. Og da kan man se at, men selve bærebjelken er kanskje meg og hun jeg er gift med. Det er kanskje selve bærebjelken, eller meg, min foreldre er et meg, broren min er et, ikke sant? Som de har mer eller mindre, de er mer eller mindre. I et hus så er de noen av, så er de bærebjelkene, mens veldig mange andre relasjoner er tak, og det er vegger og litt sånn forskjellige ting, mens det som holder hele huset oppe er ofte de næreste, mest fortrolige relasjonene mine. Og da er spørsmålet, hvis de svikter deg plutselig, hvis den næreste bærebjelken i huset ditt plutselig svikter deg, som i et samlivsbrudd da, så kan man forestille seg at hele huset krakelerer på en eller annen måte, at det er en ganske alvorlig situasjon man virkelig må jobbe med å reparere. Og da kan man jo også forestille seg at man, hvis man blir sviktet, så vil denne objektrelasjonen plutselig få en helt annen karakter. Men hvis man mister vedkommende i død, for eksempel, så trenger ikke nødvendigvis, da kan fortsatt bærebjelken være der, for det er meg og den andre. Den andre som jeg mistet er en del av mitt nervesystem, og det holder fortsatt huset mitt oppe, selv om vedkommende ikke er fysisk til stede. Så at man kan se på det på den måten. Og jeg tenker at det er i kraft av relasjonene jeg har til mine mest fortrolige relasjoner, som hjelper meg å skape mening i livet. Og hvis ikke, kamerater kan hjelpe meg å skape mening i livet når de er der, men de er liksom ikke så sentrale som de som står meg nærmest. Så det å leve alene, det ser jeg på som en ganske utfordring. Eller det å leve alene går helt fint hvis du har sterke bærebjelker, gode relasjoner til andre mennesker som du kan hvile og bruke. Og når jeg tenker, når skal du satse på parforholdet? Du skal satse på parforholdet for å eventuelt utvikle så solide bærebjelker at du er trygg i all slags vær, på en måte. Du føler deg trygg i all slags vær. Dette huset her, det står. Du er som den grisen som lager huset sitt av betong og murstein og ikke masse små kvister.